det her med datadeling, gjenbruk av data, den nye olja. Hva betyr egentlig det? Hvem har lyst til å kaste seg på og forklare? Liv? Nei, altså jeg tenker at vi har jo snakket om det veldig bredt nå, og jeg opplever egentlig at du avsluttet på en veldig fin måte. Det handler jo om å skape det hjertet, altså det bankende hjertet som skal drive oss videre, og løse behov. Det egentlig det det handler om, så det noe med å vende seg til å faktisk fokusere på det, og så datateknologi bare en hjelp på veien. Og det jo så en åpne dører det, men vi glemmer det stadig vekk allikevel. Mm. Kjetil? Noen av de eksempler som en ofte bruker, synes jeg litt sånn greit å se til når du stiller den type spørsmål. Sant? Vi ser jo til både amerikanske selskaper og andre sant, som utvikler vanvittig mye utdannings- og opplæringsteknologi. Tilsvarende på helseområdet, tilsvarende på samferdselsområdet. Altså, de store trendene og de store utviklingsområdene som skjer handler veldig mye om bruk av data og bruke data på nye måter. Og da handler det også om, i hvert fall følger jeg på det vi diskuterer her i dag, det er hvordan vi som samfunn og håper si, både i Norge og som offentlige aktører skal på en måte ta vår plass i den utviklingen der. Da. Så det er potensialet for fremtidens tjenesteutvikling som vi mye snakker om. Da. Her er det veldig mange muligheter, og så er det noen utfordringer. Hva er viktigst? Hvor skal man begynne? Rose? Ja, som jeg var inne på, det flere utfordringer, og vi kan ikke jobbe med de i silo. Det som vi nødt til å gjøre jobbe bedre tverrfaglig. Det hjelper ikke at det noen teknologer som skal sitte og utvikle en tjeneste, som da viser seg når de ferdig med en ferdig produkt, viser seg og ikke kan brukes fordi de ikke tilgang til de data, ljusen står i veien. Samtidig hjelper det heller ikke å bare i det teoretiske løse opp i juridiske floker som ikke har noen betydning i praksis. Så her må vi, tverrfaglighet en viktig sted å starte. Hva det som gjør at det så vanskelig? Kan jeg bare si på det med å begynne, også kanskje en ny, hvor skal man begynne? Så kanskje det det, ja det fordeler med en masterplan, men det skummelt hvis folk blir sittende og venter på den masterplanen også. Og i hvert fall når vi ser hvor mye kompleksitet det sånn, ok, hvordan skal vi hensyn til alle de kryssende hensynene og så videre. Og det jo hvis vi ser i hvert fall eksempel fra privat da, så det nettopp det at man absolutt ikke venter. Man gir jo full gass fordi man ser kanskje en mulighet og et behov, og da gir full gass før andre. Og det det som veldig bra med mer selvorganisering som et marked et eksempel på, at da ser folk muligheter og gønner på med de mulighetene. Og da kanskje det mer liksom juridisk los, juridisk brøytebil og så videre for å bli kvitt barrierer da, som viktig, samtidig som man selvfølgelig ikke kaster ut barnet med badevannet med personvern og velferdsstat og så videre. For lenge siden av det så tenker jeg at det for mange samtidig som sitter og finner ut av det samme. Da. Og så tenker jeg ikke at dette skal helreguleres, men samtidig, vi har vært vittig med samarbeid mellom store kommuner og digder og andre. Og jeg merker jo det, hvis ikke vi på en måte likevel bygger stein for stein, så kommer vi ikke videre. Hvis ikke vi kommer inn i en situasjon der noe blir skalerbart, så står alle egentlig bare og spinner og spinner. Og det er der jeg føler vi litt nå, at ingen på en måte eier problemstillingen, som jeg tror Liv sa innledningsvis. Ingen eier problemstillingen. Vi tar ikke beslutninger som gjør at vi rammer dette inn. Veldig mange sitter egentlig og holder på med de samme utredningene eller planleggingene. Det i hvert fall litt av utfordringen jeg ser. I årevis har vi holdt på, og så det likevel ikke skalerbart i det hele tatt. Og det ikke sikkert det så vanskelig. Hadde jeg visst svaret, så hadde jeg sagt det akkurat nå. Er det noen som har svaret? Nei, absolutt ikke svaret. Jeg bare tenker at ting blir ofte mindre vanskelig hvis vi viser at noen får det til også. Jeg tror vi litt sånn, ikke alltid like gode til det. Marie Curie sa en gang at vi ser bare det som gjenstår, ikke det som gjort. Og hvis vi liksom klarer å ta et ansvar hver og en da, til å løpende dele beste praksis, oppdatert beste praksis hele tiden, sånn at vi vet liksom hvor vi skal starte utifra, så kan vi heller bygge videre på, i stedet for at vi liksom ofte, som du inne på, starter et helt annet sted enn nødvendig. For det noe med å se at andre lykkes og at andre har fått til noe, det bygger motivasjon til å komplementere og forsterke det som allerede gjort, da, i stedet for å måtte starte liksom på nytt helt inn. Så jeg tror det med det å gjøre det mindre vanskelig, det handler også om at vi må fortelle hva vi gjør, og vi må bli flinkere til å synliggjøre det og legge det. Det har jo Digder en kjempeviktig oppgave, vi må hele tiden ta ut disse beste praksisene, som veiviser et godt eksempel på. Ross? Og her tenker jeg at man ikke bare må synliggjøre av de ting som har gått bra, for det jo veldig inspirerende. Vi har også nødt til å finne ut hvor det har gått gærent, og være ærlig om det. Og så vi i Ressurssenteret, vi veldig opptatt av å samle problemstillinger, for hvis jeg har sett i et prosjekt
det store sannsynlighet for at det kommer til å skje neste også. Så vi vil gjerne vite om det, slik at vi kan være litt I forkant. Mm. Det kan gjerne... være litt fløyt. Nei, ikke det. Alle gjør jo sitt beste. Alle ønsker jo å gjøre sitt beste, men det helt lov at man står litt fast og at man trenger litt hjelp. Det bare bra at vi også være litt ærlige om det, og få høre de historier også. Men det kan jo kanskje være flaut, og så det sinnssykt viktig, og man burde være stolt av å dele problemer. Jeg har gått konkurs en gang I hvert fall. Men så det superviktig å dele det. Men så det også noe med kulturen I offentlig sektor, at det en kultur der hvor man ikke skal gjøre feil. Og det en viktig sak hvor man hvor må være mulig å prøve å feile. Men kanskje da innenfor I mye mindre volymer, så reduserer man masse risiko og kan ha mye mer testing da. Så da, hva vil dere si, hva det aller viktigste som de som sitter I salen her nå skal ta med seg? Tenker at vi må ikke vente på det der eureka-øyeblikket. Vi må tro på ideene våre, og så må vi, som Fredrik innpå, vi må jobbe med dem med det utgangspunkt som av de rammebetingelser og rammevilkårene som og så må vi hele tiden dytte grensene litt sammen og utvide handelsrommet vårt. Men vi må ikke stoppe opp. Og jeg hadde en leder en gang som sa at den beste beslutningen det av og til å utsette en beslutning, og det jeg sykt uenig I. Fordi at når alt så komplekst og krevende, så det viktigste vi gjør, det å ta beslutninger. Og det å ha tatt en beslutning betyr jo ikke at vi ikke kan gjøre noe, hvis du lærer noe nytt. Men vi må bare bevege oss fremover hele tiden. Man kan kalle det prøvebeslutning. Ja. Internt, så da, vi gjør en prøvebeslutning, og så bare gjør man det. Ja. Det blir gøy. Men så har det vært litt snakk her nu om korona da, for eksempel, eller pandemien, som på en måte tvang gjennom store framskritt, liksom. Det virker nesten som at det må noe sånn til for at man skal liksom få gass. Hva tenkte du om det, Kjetil? Nei, mange av oss har jo tenkt mye på den sjokkdigitaliseringen vi fikk til gjennom de første månedene I pandemien, og at vi hadde brukt 10 år på tilsvarende utvikling hvis ikke vi hadde hatt den type krise. Og så skal ikke jeg heller ikke tenke på hvilken type krise vi skulle fått for at datadeling og dagens tema skulle skytte fart. Men det jo likevel et paradoks, og når vi på en måte forberedte disse dagene her I Trondheim, så var det litt egentlig der vi startet også, for dette temaet har jo falt litt sånn, I hvert fall I det offentlige ordskiftet, falt litt under alle disse krisene som vi har hatt de siste årene. Så det å få det løftet opp igjen her nå jo kjempeviktig, og så jo det kanskje en del av den økonomiske krisen vi står I nå. Altså det kan jo være at dette et så viktig virkemiddel for å både kjøre den grønne omstillingen, men også den andre omstillingen vi trenger nå for å komme oss inn I fremtiden, at vi burde kanskje brukt momentet nå til å ta de neste store skrittene. For det kjempekritisk for at vi skal møte fremtidens nye behov. Og det de sier hjemme hos meg på helseområdet for eksempel, det jo at den demografiutfordringen som vi har snakket om lenge, det kommer om 3, 5 og 7 år. Det 3, 5 og 7 år siden. Det nå de står igjen. Det nå sykepleierne skriker etter verktøyene som gjør at de kan gjøre to jobber samtidig, fordi at de strekker ikke til kompetansemessig. Så vi står I krisen. Det ikke der fremme. Det faktisk nå vi står igjen. Så kanskje vi skal bruke momentet bedre enn vi gjør da. Hvordan skal vi gjøre det? Det noen som... Jeg tror I hvert fall vi har jo I Europa så har vi snakket om at vi skulle bli energiuavhengige fra Russland I 10-15 år, og det skjer ikke før det krig. Samme har vi snakket om miljøkrisen. Det skjer ikke før det brenner og været endrer seg, og vi ser det. Sånn på en måte bare mennesker. Og da må vi, tror jeg også, man må inspirere og vise gode eksempler og gå opp lysløyper på hvordan det kan gjøres og tørre det, sånn at det lett å se hvilken vei man skal. Og så tror jeg man må gjøre det vondt å jobbe dumt da. Så hvis man jobber på samme måte som man gjorde før internett kom fortsatt, I kritiske næringer hvor det personellmangel og så videre, så har man ikke kjærlighet for brukeren sin, eller sine ansatte. Og så sier vi tross at jeg på en sånn åpningsplenum på en åpningsdag, på en flott dag I Trondheim, så har jeg lyst til å dra oss litt opp igjen også. Jeg synes Jens hadde oppe digitaliseringsstrategien I sted, og den holdningen og kulturen som jeg synes har kommet de siste 5-6 årene I det offentlige, knyttet til å dele, forstå at vi skal dele, masse eksempler på å dele, det jo et helt annet sted nå enn vi var tidligere. Så det jo egentlig denne litt sånn uplanlagte, der vi ikke har en helt konkret case, der vi skal dele data, og så skal det sitte kloke hoder I næringen og bruke de til nye kloke ting. Det jo den vi på en måte ikke så god på, men det å dele data og få til gode, smarte, nye løsninger. Vi jo kommet kjempe mye lenger enn vi var.
Så jeg har lyst til å holde oss litt der oppe, jeg, og ikke dra oss ned i... Nei, vi skal ikke dra oss ned. Liv, jeg skulle egentlig si, har du trua? Men jeg spør heller, hva gjør at du har trua? Nei, altså, vi står her med en fullstappet sal. Altså, bare der kan vi jo starte. Altså, det er jo åpenbart et kjempeengasjement og en interesse for å utforske muligheten med data. Så jeg har kjempetrua, og jeg opplever jo en helt annen, hva skal jeg si, proaktivitet og holdningsendring også fra offentlig sektor, fra vi som står litt på utsiden og kikker inn. Så jeg har kjempetrua. Rose, hva gjør at du har trua? Jeg har trua også fordi vi her og rom for å diskutere. Jeg vet også at det mye drahjelp fra EU å hente her. Det kommer masse nye regelverk på vei som Norge skal forholde seg til, som kommer til å gi bedre forutsetninger for å dele data. Så jeg har trua. Mm. Fredrik? Jeg har også kjempetroa, og sånne samlinger som dette her jo veldig med på å bygge empati mellom fagfelt og silor og så videre, som jeg tror kjempeviktig. Ja. Empati kjempeviktig. Forståelse. Du, Kjetil, du også tror, ja. Ja, jeg har troa. Jeg tenker vi har vanvittig mye spennende oppgaver. Altså, samfunnsoppdraget til offentlig sektor og til kommunen-Norge, som jeg kjenner best, utrolig spennende. Vi klarer å tiltrekke oss veldig mange fine, kloke hoder. Og i konkurransen nå fremover å holde på de klokeste hodene som skal hjelpe oss med å utvikle velferdsstaten, så må vi gjøre det på en klok måte, som gjør at vi beholder de kloke hodene. Og det på en måte å ha det kompetansefokuset nå i fortsettelsen, tror jeg kjempeviktig, og vise at her det så spennende oppgaver. Kom og hjelp oss med denne floken. Så jeg har virkelig troen. Masse fine folk som jobber med dette rundt omkring. La oss gi de beste oppgavene til de.